あれもう怖い。I'm bugging the guy. The guy I'm bugging me, yeah. Ah. Hij pusht me nog. Zeg ik loont hè? Ja. Aan de rechter. Pagos! Wat fan! Gaat Pagos! Gaat Pagos! Nee! Aan de rechter over mij, Sindre. Start me! Start de handen nu. Fatte dus je. Er du, må jeg treffe. Ja, han dead. Han kompisen min. Ja. Jeg hadde et nok, jeg, så... Satan, Sindre! Heia!
faen! Jeg vil ikke måtte ta tag i hjelm. Trykk! Jeg smoker igjen, jeg. Jeg ser en. Nei, det var gras og planter, da. Ja. Der er en til, da. Du tok han jo ikke. Det var en annen du tok. Kom sted nå. Men du får bli blå. Nere. En. Bro. Venstre for deg, Svetten. Venstre. Her, ja. Der, ja. Ja, bra, Sindre. Det er bra, det er bra.
Det er rent å ta. Hvis de ikke klarte å resse han du nok assist. Ja. Skal han. Dør sirkel. Han bruker i huset. Jævlig bra! Døde. De døde. Ja, det er bare de nede i det huset igjen. De som er fighta i starten, tror jeg. Nei, oss fire og de to. Ja, ja, en, tre, kanskje. En bak tre der nede. Godt, ute det blå. Ja, der er en bak stein her. Granat, Kristoff. Nei, jeg var fucked av blå. Jeg måtte bevege meg. Ja, men jeg var ass på sjoen på en måte. Jeg går på sjoen på venstre. Åh, oh, shit. Nice. Nice.
Gå ned på venstre siden, gå ned på venstre siden. Gå ned der. Jeg tror dere på steinen der borte. Det var fan bra. Andre betyder. Nice. Nice. Ah, var low. Expired helt. Victor Magpan. Rett inn ut her, må du se. Åh, han er lov. Klarer du å få meg opp, Kesta? Gå opp, kom an! Stopp! Så er du bare sitte? Kill! Nei, nok! Nice! Han andre i huset. Ja, han innligger jo nå. Takk, Sinda. Han inne i huset. Nei, faen, du kommer så. Det var han igjen. I'm dead. Mate. Nice. Nice. Halle. Jeg tror du... Nei. Så jeg misser. Bak tre. Min 150. Nei, det var han til å... Bra. Nei, du har et sånn 11 kills i grein. Tolke. Herregud. Ja, ja, ja.
Jeg er bare metal, vet du. Full boost. Ja, de til høyre, de til høyre. Så ga han. Mot min røde merke. Sprang nedover. Trommelen kommer ned. For mye tre i veien. Han knocked. Så kan han, tror jeg. Ja, rett tre under meg, 200. Din høyre, brå høyre, det er tre mot meg, helt oppe med fjellsiden. Nice. Den steinen. Nei, så den, så den. Jeg holder venstre steinen. Fikk den i hovedet. Høyre, høyre. Nice. Vi sjekker litt bak den hånden, da. Bare chill, bitch. Ja. Jeg er helt smak.
Nice. Bare ligge prone her da. Ja, så han. Åh, akkurat når jeg skjøt. Get safe. Tror det var tett. Se på deg. Nice, easy. Kan gjøre deg lett der. Hvordan klarer du å se meg? Nice. Det er også mot et lag, kanskje? Nei, det er nærmest stranden, tror jeg det er et lag. Godt i hvert fall.
En bag, han I blue zone. Nei. Har du ut nå? Nei, han må pushe nå, virker det sånn. Ja. Jeg vet ikke hvor han andre nå. Jeg traff han I hovedet. Jeg boost. Jeg må kitte, jeg må kitte. Nei, opp! Der må jeg komme fra. Nice. GG. Sprang, tror Jeg går opp.
Ja, men jeg vil helst ta kontrollen på. Stein nede, rundt bakken, 50 meter for, 30 meter på meg. Nei, nærmere deg, litt venstre for den. Ikke, nær, ikke det nærmeste hus.
Det er han. Ligger prone rett frem der. To sitt fempass. Granat. Bag siste. Jeg helt flasher, ser ingenting. Hvis det bag nede på sør. Der. Drone, fram, bag tre. Up. Ja, ser han. Det som med smoken. Phone on pass. Er det han vi ikke vet hva er det? Hva er det på den plassen? Der en inne i dette huset nå. Jeg angriper det andre huset. De to, i hvert fall. Andre sider, så de... De to. Nice. Rett på stein på mark. Nei,
Så kanskje.
Heal. Fall ut av de som ligger her. Nei, så da. Ok. Ja, ja. Som er der. Papi kampan da. Opp i kampanjen. Det er lags og fighter bak her. Gå rundt den på utsiden da. Nei, det er game block. De er ikke inne her, men jeg har sjekket her hele tiden. Så det er ikke rom. Bak her. Ja. Jeg føler Sindre med en gang. Der ser han. Markt. Rett under steinen der. Nice. Nice. Da.
Han kunne ha brukt lydkassen også. Ja, men jeg kan komme over den fra deg også. Nice. Da er det to til på andre siden av veien. Rundt gul. Kan ligge en her, ja. Kan være en snake på hver side. Ja, det er sant. Eller til høyre. Han løper ned til venstre. Han er på venstre. Han er på tre der. Han er åpen as fuck. Du ser den, Øyvmil. Ja, han ble killstill da. Den må droppe. GG. Ja, nice. Hvis jeg sendte deg. Og hjelmen hans.
Nei, nei, nei. Åh, jævla killstil! Nice. Ja, jeg må helt rundt. Sorry. Nice! Jeg skal pushe ut. Bak trakken. Ok. Han er rett her. Han er sør-øst. Rød container sør-øst. Nice. Kaja! If we just get to the next field right. He might be baiting. See him down on the tree to south. South. No, south. Sorry. All the way out to the blue zone. Left. I don't know. I thought I saw him down there. Last time you aimed. I wasn't sure. Ah, they're running up to you.
They killed him, last guy. One on one. Last tree on the bottom there. Yeah, last tree. Nope, he's running. Running in the open. What is he doing? Good job. What was he doing? Det var ett lag som gikk her for en tidligere. Her er de, sitter rett frem her. Sitt i ro. Traff han. Nice, en til. Bak. Bra, jeg ser ikke. Ok, ja, nøyde. Jeg tok de. Var det en til? Ja, jeg tok begge. Nice. Nice chicken.
den veien. Igjen. Ja, to single. Det tre enere igjen, ser det ut som. En oppe til høyre foran deg. Og så det han bak der. Vi går sirkel med. Jeg ser hei. Det er 2.45 mellom oss. Knock han. Vi tar han. Ja, men det ikke meg du tenker på da. Ok, greit. Han flasher nå. Jeg kan venstre side av stein. Jeg kjenner jeg måtte hila. Nå holder jeg venstre av stein. Han der. Tror jeg. Ja, han knocker meg. Han sitter bak steinen på din lengste han healer. Eller, nå han ferdig. Til venstre for deg nå. Han sitter på min side. Jeg ser han. Nice. Og dør. Info. Jeg har ikke. Jeg har legt dette. Jeg ser ikke han, han bare treffer meg. Jeg må riske å gå ned her. En, han, og så han andre til venstre for der du skjøt, på det andre bygget. Han var liksom akkurat innenfor det greiene. På plassen. Bak bilen der, ja.
Nile. Nå kommer han. Han kommer ikke. Nice and done.